Benfica gyver løs på den siste bakken i front. Harvey med på notene. Hva stikker han? Hvor Martin? Kommer ut til høyre her. Vanskelig å se avstanden mellom de to. Han er veldig sterk nå, men Martin Josefsson med, og så kjører han i dobbeltdans her oppe. Får med seg Colonia. Se! Får ikke fart han får opp midt i bakken. Ja, se at Ostiogo, nå har han en drøy vei fram, russeren. Må helt ut til venstre i bildet, russeren. Ja. Han har fortsatt krefter, Ostiogo, men det har Martin Josefsson også. Se på Ostiogo, han kommer. Han kommer til å være med over toppen. Han går fortest av alle opp på toppen her, russeren, men har en del meter å hente inn. Harvey er sliten. Jeg tror det blir for mange meter for Harvey, men Ostiogo kommer inn på baksynet til Colonia i tide. Det er Martin Josefsson som har og disse tre, det har vi sett de siste ukene. Inn over broa, ingen feilskjær nå i front på Martin Josefsson, men sluggerne er på baksynet hans. Og det er relativt langt oppløp, så det går an å hente inn dette for Ostiogo. Og så kommer han, angripes på hver sin side nå, Martin Josefsson inn på dette oppløpet, men han spurter bra. Det er bare det at Ostiogo, han spurter enda bedre og blir den første i Tour de Ski-historien som vinner tre strake etapper. Uslåelig nå, Sergej Ostiogo. Men det er viktig. Bamsen fra Sibir igjen. Men det er viktig, Sundby blir nummer to. Han holder seg foran Colonia i mål, og da taper han ikke så mye her. Nei, det er rundt halvminuttet bak, kanskje rett i underkant.